Gjæret her ble montert i 2004. Vi bruker jo trykkimpregnert furu som tørkes ned og grunnes og sprøytebeises. Da holder det seg. Det her er helt råtefritt. Vi får jo da en bekreftelse på at gjerdene våre holder med da normalt vedlikehold, renhold av gjerdene hvert år og et malingsstrøk som hvert femte, sjette år, sånn cirka. Startet med en telefon til en Geir, og så gikk det jo ikke mange minutter, så var de oppe her og tok en befaring. Og så gikk det ikke lange tida før jeg fikk et tilbud. Og det tilbudet, det jeg ville ha det ferdig, montert. Og så ville jeg gjerne ha med en sånn port da, som kunne åpne seg selv, og det fikk jeg jo. Og den porten der, det anbefaler jeg alle som har tomt og hus. Da holder du bikkja inne, og du slipper å gå ut av bilen, så da blir det lukt. I det hele tatt, det var faktisk mye billigere enn jeg hadde regnet med. Og det skal jeg ikke si så noen hører, men jeg var veldig fornøyd både med prisen og jobben og alt som er levert. Kjempebra. Vi hadde litt spesielle utfordringer her, fordi dette er et garasjetak. Så her var vi avhengig av å få skikkelig feste til gjerdet uten å perforere membran. Så sammen med Arne Gjerdalen så fant vi en god løsning som jeg er veldig fornøyd med. Så fornøyd at andre som skal ha gjerde i området kommer og sjekker hvordan vi har gjort det. I vinter bestemte jeg meg for å ramme inn huset jeg bodde i og lette litt rundt, blant annet på nettet, og fant forskjellige aktører. Da jeg kom i kontakt med Treco, så fant jeg ganske umiddelbart et gjerde jeg synes var veldig fint, og som er helt tidsriktig og tidstypisk for huset som er fra 1870. Hele prosessen fra tidlig vinter til det ble montert på våren var en veldig god opplevelse, og jeg er innmari glad for at det ser ut som det gjør i dag.